nå? Er du spent, mamma? Nå gleder jeg meg. Åh, dette blir bra. Ja. Mamma, det er Berit Alice Andersen fra Haugesund. For to år siden fikk 65-åringen diagnosen tarmkreft, som etter hvert spredde seg til lungene. Sykdommen har bidratt til at hun mistet håret i sommer, men den syntetiske perukken hun har brukt siden har hun ikke blitt komfortabel med. Derfor har familien bestemt seg for å gå til innkjøp av en skreddersydde perukk. Jeg er så spent. Ja, jeg også. Er det ferdig? Ja, det er ferdig. Så nå skal bare jeg ta og klargjøre den helt. Ja. Så kan dere gå opp der for en mens. Ja. Spennende. Ja. Luggen frisør i Førøsfjorden har spesialisert seg på å designe perukker av donorhår, slik at kreftpasienter og mennesker med forskjellige typer hårsykdommer kan få en hårmanke som omtrent er like naturlige som den de hadde tidligere. I dag er både samboer Tor Arne og fire av døtrene med for å se hvordan Berit tar seg ut med den naturtro perukken. Ja, Berit, kjenner du nå at dette er en spesiell dag? Du skal få nytt hår, ekte hår. Ja, jeg er så spent at jeg er spent på hva de sier når de får se meg med litt lengre hår. Mer sånn hår som jeg hadde før jeg mistet. Ja, for døtrene dine er de like spente deg jo. Ja, det er jo. Du mistet alt håret da i juli. Samtidig så fikk du denne syntetiske perukken. Men du har aldri blitt helt komfortabel med den, forstår jeg? Nei, jeg har vel litt sensitive hud. Så for meg så er det stikking og kløing og litt ubehagelig til å bruke den. Og mitt ønske var å få en skikkelig perukk, for jeg får aldri mitt hår tilbake igjen. Kine, da dere døtrene oppdaget at han var ikke helt 100% denne her nye perukken til mamma, så fikk dere etter hvert en idé? Ja, det var rett og slett å prøve å få hennes ønske oppfylt med å få en perukk av ekte hår. Så da møttes vi i begynnelsen av august, og alle søstrene satt med den samme ideen hva med å opprette en spleis, så hun får seg en perukk av ekte hår. Og den spleisen, Sara, den ble en skikkelig suksess. Dere har samlet inn over 23 000 kroner, altså mer enn nok penger til å få en sånn donorhårsperukk. Hvor tilfredsstillende er det da at nå er dagen kommet hvor mamma skal få denne perukken i hende? Ja, det er helt fantastisk. Vi har ventet på denne dagen. Jeg tror mamma gleder seg veldig, og det gjør vi søstre. Nei, det blir kjempebra. Birgitte, du er yngste datter her. Hvor rørende har det vært å registrere at den ene summen etter den andre har tikket inn på Space-kontoen? Å, herlighet. Det er nesten så lyst til å skrike. For det var ganske tydelig at denne perukken skulle mamma få. Og den givergleden folk har, den har vært helt ekstrem. Og emosjonelt så blir det jo med noen tårer. Ja, det er jo 100 stykker som har vært med og betalt dette håret ditt til slutt. Og hva tenker du? Jeg tenker det var noe sånt langt inn i sjel. Og jeg sier jeg har fått summa på 20 og 40 kroner. Og det er varmt og sånt. Da greier jeg. Og jeg så den. Og hvem som har gitt det vet jeg ikke, men det er det samme. Det varmt det. Ja, for dette flotte nye håret hadde ikke dere hatt råd til ellers? Nei, det må jeg ærlig innrømme. Det hadde vi ikke hatt. Det var en annen farge. Og det var fargen hun var da. Mm. Du skal få rett hår! Rosa! Rosa! Silje, det er tydelig at det er tette bånd her mellom dere døtrene og mammen. Ja, det er det absolutt. Vi er fem søstre. Vi har veldig tette bånd. Vi kan ringer til hverandre uansett hva det gjelder. Og det samme har vi til mamma. Hun støtter oss, hun kjefter, hun setter grenser, og hun trøster. Hun er en veldig sammensveiset gjeng, egentlig. Og mamma, hun fortjener bare det beste håret. Absolutt, det gjør hun. Hun skal få det mjukeste og deiligste håret som finnes. Hei, Berit! Nå er det klart her, så da kan du få komme ned. Jeg har den i bagasjen. Bare kom her, du. Jeg er spent at jeg har vondt i magen. Ja. Det blir kjempebra, dette. Se her. Å, herregud, så fin han var. Ja.
Det er ikke samme perukken en gang. Jeg har fått ny farge. Gud, hvor fin han var. Kjenk og mjuk han. Ja, det var. Ja, det var. Ja, fantastisk. Så nå skal vi inn, og så skal vi gå litt over lyggen og litt sånt. Hvis du vil klippe den, så kan vi det, men det hadde du ikke lyst til. Jeg hadde ikke så lyst til. Nei, du har lyst til å sette litt opp håret, så da skal vi fikse det. Ja. Så da kan du bli med meg inn her, du. Ja. Bare kom her, du. Bare sette deg her når du vil. Ja, takk. Berit, nå skulle jeg gjerne ha hatt lyst til å sitte uttrykket ditt når du tar på deg perukken for første gang, men du sier at du ikke er helt klar for å vise deg uten hår til allmennheten for øyeblikket. Nei, jeg er ikke helt klar med det. Jeg har strevet litt med det, så det... Jeg tror du skal få filme en etterpå. Men spennende blir det uansett. Det gjør det. Jeg gleder meg kjempe mye. Sara, merker du litt på mammen du også at hun har litt sånn sperrer for dette her med å plutselig vise seg uten hår? Ja, hun viser seg til oss, men ringer det på døra, så er hun kjapt med å finne hodeplagget, og det kan stå på halv åtta. Og, så hun tuller jo mye med perukken og turbanen som hun har, så hun har jo mye humor også. Hvordan blir det nå, Tor Arne? Du og Berit har vært samboer i 20 år. Føler at du får deg en ny dame her nå? Ja, nå får jeg mye å velge mellom. Nå er det liksom ei om natta uten hår, og så har jeg vant med den parikken du har nå da. Og så kommer det enda en igjen nå, så jeg vet snart ikke hvem jeg skal rope på, ja. Jenter, nå får jeg beskjed nærmere til at mammen er klar. Har dere lyst til å se henne nå, eller? Ja, ja, ja. Nå kommer vi opp trappen her straks. Nå er jeg spent på deres reaksjon her. For nå er det en ny mamma som kommer. Å, herregud. Herregud. Gud, så fin du var. Så fin. Oh my god, det var nydelig. Jeg er ikke klar å kjøre. Ja. Det er godt, du. Å, ja. Det var kjempe. Det var fine, mamma. Å, ja. Tusen takk. Det kjennes helt ekte ut. Hva sier du nå, Silje? Føler du at du har fått en ny mamma? Ja, nå har jeg fått en ny mamma. Dette, ja, dette var helt utroligt. Det ser så utroligt ekte ut. Hun ble mye yngre, og hun ser... friskere ut. Og det... Hva sier du selv? Jeg er helt overveldet. Jeg synes det var kjempefint. Jeg er så takknemlig for alt. Du ble 20 år yngre. Ja, tusen takk. Ja. Jeg følte meg som en 30-åring nå, plutselig. Med krøller og ja, pannelygg. Og... krøller her, for det har vi. Til og med satt opp håret bak og... Jeg er ikke vant til å se deg med sånt lyst hår, blomt hår. Du har jo alltid vært mørke for det meste. Torne, du ble 50 år på søndag som var. Hvordan er det å plutselig ha fått en samboer som ser helt jevnaldrende ut med deg her nå? Ja, nei, det var ikke forberedt på det, altså. Jeg trodde ikke var det denne dagen skulle bringe, men jeg sier takk, jeg. Berit, hva var responsen? Ja, det var overveldende. Det ble tårer på oss alle i sammen her. De tror de ble i sjokk. Sier så du det? Så fint det var. Ja. Hvordan er det, Elin, å ha en sånn jobb, så dette er den her, hvor kundene blir så takknemlige? Ja, det finnes ikke bedre jobb. Det er helt fantastisk. Og sånn som så den perukken her har jo, ja, det er jo lokalt hår. Tre stykker som har gitt dette håret her, for at vi kan lage den perukken. Unge jenter, for du må ha ganske ungt hår. Vi kan ha i alle aldre, men dette er nok litt ungt hår. Så det som er så fantastisk her også, det er jo at vi kan stripene og fargene, og det har vi jo gjort med henne. For han var jo en helt annen farge. Så det ble fine. Ja. Hvor takknemlig er du nå, Berit? Jeg har ikke ord, for jeg er så takknemlig. Og jeg er så takknemlig for at Elin tok imot meg på mandag, uten time. Og satt i gang og sydde og sydde og sydde, og salongen ble stengt, og hun jobbet videre med meg, og nei, jeg har ikke ord.
Ja, så det liksom ikke 5 måneders leveringstid på dette her, altså? Nei. Jeg jobber mye på bakrommet. Det er det. Og jeg har et stort lager med perukker som jeg har lagt da, for å kunne hjelpe sånne som har kreft. For hun kan ikke vente i 3-4-5 måneder for å få perukken. Så derfor så har vi et stort utvalg, sånn at de kan få det på dagen. Ja, det skal jeg håret gjøre. Silje, det er en gledens dag i dag da, med dette nye håret og så videre. Men så er det en dyster diagnose som ligger som et bakteppe her. Mammen din har uhelbredelig kreft. Hva tanker gjør du deg rundt situasjonen? Altså, dagene er variabel, både for meg og for mamma, og for alle oss søstre og ja, Tor-Arne og ja, de ser rundt mamma. Noen dager er veldig bra, mye lott og løye, og noen dager da er mamma sengeliggende og klarer ikke å stå opp, og ja, det blir søvnløse netter for en del av oss, mye grining innimellom. Ja. Så det er ikke bare lott og løye, det er det absolutt ikke. Men dermed er vel dager som dette ekstra... Ja, det er det. Det er det. Og vi bruker en del galgenhumor, det gjør vi i denne familien. Så det kan bli mye løye som jeg tror kanskje kan være litt sånn for andre å høre. Men vi synes det er viktig. Og så ikke bare tenke på det som faktisk vi ikke kan gjøre noe med. Nei. Det er andre som må lage maten. Ja, denne galgenhumoren dere har, Berit, den er helt sikkert god å ha etter 10 år. Ja, den er god å ha. Og vi kan tulle den overferdelig, både med jentene og med barnebarn. Og vi glemmer ut alt det vonde og triste. Det legger vi vekk. Legger det bak oss. Jeg tuller i hvert fall ikke når jeg sier at du er 20 år yngre. Ja, men det var jo håp for 20-åringer sikkert dette her er. Så nå... Jeg lurer på om jeg skal ut i kveld, eller hva jeg skal.